det dør. IB, hyggelig at du kunne komme, bro. Selvfølgelig. Setter meg pris på det. Så basically det vi skal snakke om i dag er basically inspirasjon og pågangsmot på det typ du og jeg driver med. Og jeg ser jo på oss to som kanskje to ganske forskjellige artister, men kanskje ganske likt i det punktet at liksom sånn, vi er oss selv på en veldig ærlig måte. Men vi bruker det forskjellig. Ja. Folk tror jo ikke at jeg er veldig... Folk har jo... Jeg føler at folk har misforstått litt at jeg ikke er ærlig for at jeg kødder så mye, sant? Ja, ikke sant? Men kødder jo en stor del av meg, og det har alltid vært en stor del av meg. Men folk tror liksom at han kødder, så han er jo ikke ærlig. Men det er akkurat sånn det inntrykket jeg har fått av deg, er at du er en veldig sånn glad person som liker å tulle. Ja. Du liker å ha det fett, og det er shit. Og det er liksom ikke kanskje alltid like lett for folk å se gjennom en fasade. Som de tenker du har, som du nødvendigvis ikke mener er en fasade. Sant. Ikke sant? Det er jo på en måte, det har på en måte vært en liten fasade der, men det er på en måte, uten den fasaden har jeg aldri faen meg lagd musikk, sant? Ikke sant? Så. Og for min del, altså, for å være det stykk motsatt av deg igjen, så er kanskje, jeg også er veldig, jeg elsker å kødde og alt det der, men når folk ser meg, sier de sånn, yo, you got like a resting bitch face, eller, så kommer det sånn der, du ser så sint ut. Ja, du ser sint ut, eller du er mad unapproachable, du ser skummel ut og sånn, men det er egentlig bare jeg som bare står der og bare tenker sånn, overtenker ting. Jeg er veldig sånn betenkt person. Jeg tenker alt for mye. Og det er problemet mitt. Men også det er veldig meg, så jeg embracer det. Jeg også er litt sånn. Men ja, det handler jo bare om hva en har lyst til å fokusere på innen musikk, og hva en har lyst til å ta inn i musikken. Og en blir jo, har jo blitt inspirert av forskjellige typer musikk, og hva en synes er fett og ikke sånn. Så musikk, hvordan en lager musikk, handler jo i bunn og grunn om hva en har hørt på, føler jeg da, og hva en synes er fett, og hva en har lyst til å representere selv, sant? Yeah, jeg kunne aldri vært, jeg kunne aldri laget musikk som deg, sant? Jeg kunne aldri vært sånn, sånn syk, noen djupe følelser i sangene mine. Herlig at du ikke hadde en cadence, det var nice, baby. Du skjønner hva jeg mener, jeg kunne ikke gjort det, sant? Jeg måtte kødde, og jeg må kødde. Humor er... Det er en stor del av deg. Min, ja, det er min form for... Jeg vet ikke, det er en trygghet i å bruke humor i musikk først. I hvert fall i begynnelsen var det, og det er fortsatt det. Egentlig. En ting som også er fint med humor er at det når ut til folk. For alle har litt humor i seg. Selvfølgelig. Alle må le på et punkt i livet. Liksom. Du kan ikke bare gå rundt og være betenkt hele tiden. Sånn som jeg ler, jeg. Liksom, jeg si, du er ikke alltid resting bitch face. Nei, ikke det, ikke sant? 100%. Men til the task at hand... Jeg har sett, liksom, du har tweetet ting, du har skrevet ting på Insta-story, og du har følt litt sånn frustrasjon, kanskje, i det siste. Ja. Har du lyst til å utdype det litt sånn? Altså, det som... Ditt perspektiv på det er det jeg er interessert i, hvis du skjønner. Okay, ja, det som skjedde med meg da, var at i begynnelsen sånn, så... Jeg hadde egentlig ingen plan om å bli artist. Nei. I det hele tatt. Jeg hadde jo lyst til å bli artist, men jeg hadde ingen plan. I begynnelsen så var jeg en trash metal-gitarrist. Jeg drev med musikk i metal, egentlig. Og så studerte jeg musikkproduksjon, og så fikk jeg sjansen til å rappe på... Jeg hadde studio, så jeg begynte bare å rappe på det jeg lagde da. Fett. Og så la jeg det bare på SoundCloud, og så begynte noen å liksom like det, og så gikk det bare videre og videre, sant? Og så fikk jeg en gig, og så fikk jeg penger, og sånn, faen, det her kan jeg jo drive med, liksom. Det var jævlig kul. Og så begynte jeg å ta det seriøst, for jeg har alltid vært jævlig glad i rap også. Selv om jeg har drevet med metal, så er jeg sånn, er veldig glad i musikk generelt, og så har jeg alltid hatt en crush på rap også, da. Og så fikk jeg en gig, og så spilte jeg det, og så fortsatte jeg bare å lage musikk, og så bare vokste det og vokste. Og sånn, så begynner uten at du en gang legger merke til at det begynner. Og så tenker du at nå er det ferdig. Men så bare, for meg i hvert fall, har det bare gått videre og videre og videre og videre og videre. Og har liksom ikke sluttet i det hele tatt da. Og det som har vært problemet mitt med det her, er det at å bli kjent, det var liksom ikke det jeg trodde det var. Nei, jeg så jo for meg at det var sånn her, oh, glory, sant? Ja, fett, du går ut av dusjen og du får en fucking kåpe på deg med en gang. Du går ut av champagne, everybody waiting for you. Men det jeg merker også, og som har vært problemet i siste, er bare hvordan folk ser på meg som person, sant? Hovedsakelig. Ja. Og ikke bare ukjente folk, men også hvordan folk jeg kjenner ser på meg og snakker til meg. Og så hver gang jeg møter noen jeg kjenner, så er det sånn, snakker om meg, om Kjartan, om musikken. Sånn. Selvfølgelig, folk er jo interessert og nysgjerrig, sant? Og så blir det bare sånn at, ja, jeg gjør det, og gjør det, og gjør det, og noe av det her skjedde, sånn. Og det, og du føler litt at du går på repeat? Jeg går på repeat hele tiden, sant? Og så, men så er det også et problem at
ukjente folk är, de behandlar deg som ett dyr. Du är där för deras vinning. När du möter någon på byen så är det sån, kan jag ta ett bild med dig? Grejt. Du kan ta ett bild med mig. Men så har du dig som är sån här, ja, fan, jag diggar musiken din. Så är det sån, tusen tack. Men du är med vännerna dina, du har lyst att vara med vännerna dina. Sån, ja, tusen tack. Väldigt hyggligt. Men så har du dig som bara fortsätter. Ja, de som är på dig hela kvällen, de som typ ska börja i din karriär. Ja, ja, nice och shit. Sån där, åh, Emilio, Ari funger för Ari dräper det nå. Det är på tid att du stepper upp. Ja, ja. I was like, bitch, I ain't been out here for a year, man. Du borde veta att något ska ske snart, jag menar. Det är liksom, ja. Jävla slitsamt. Ja, get it. Men så har det bara, nu har jag drevet i lite i någon år då, och det bara sån, jag är lei, men jag är liksom, jag har lust att driva med det fortsatt. Yeah. Men jag bara märker att till tider så bara blir jag jävla irriterad och jävla lei. Mm. Och så gidder jag inte att resa på byn. Jag syns att gå på byn är stress. Ja, ja, du blir hela hemma och chilla. Ja, nettopp. Alltså, och det är en stor, det har varit en stor del av mig att festa och dricka och vara med vänner. Ja, för man har liksom startat från det. Nettopp. Och så har det snudd till nettopp. Att du blir sån där, jag ska inte ut ikväll, alltså. Ja, säger, go ahead, but I can't be there. Det är det. Och så, ja. Sånt, det var något av det göjaste, sant? Det var det göjaste när jag var, från jag var 18, yngre och grann. Men för att jag började att dricka så var det sånt, det var det göjaste att resa ut med vänner och fest och vara helt idiot och liksom bara slå sig lös, sant? Ja. Men nu kan jag inte slå mig lös, för att hvis jag blir helt idiot så vet folk också att jag är tjatan där, sånt. Så ja. Vet alla det, sant? Och så puttar du dem mot dig, you know what I'm saying? Och så blir jag stressad, så basically har det utvecklat sig till att bli en slags social angst, sant? Mm. Och så blir det bara py. Och så på grund av stress så har jag upplevt panikangst och upplevt sånt ting. På grund av sånt ting. Och så bara inser du efterkort att det är liksom inte så pent och det är liksom inte en dans på rosor då, som nej, det är mycket mer ensamt. Ja, det man trodde det skulle vara, det var på toppen. Ensam uppe då, för ingen som förstår, sant? Jag har plagat Cezinando, jag har plagat andra artister med bara sån, du är sambot med liksom, låt mig bara få snacka med dig om det jag upplever. Så sån, jag känner Kristoffer Gidd liksom så sitter hela kvällen sin och snackar om hur jävligt det är att vara artist, för det kan vara att han inte upplever på samma måte. Ja, exakt. Så kanske han har ett annat perspektiv. Sant. Så jag har snackat med honom och andra, men det är liksom sån, det jag känner att det är så svårt på som man kan förstå situationen, sant? Så du blir lite ensam och så blir, ja, så bara blir jag på grund av allt det där, så när jag är på konserter så dricker jag och så blir jag bakfull och så ska jag spela flera konserter på det och så blir det värre och till slut så du har tid en uka där och så fuck. Och så sitter jag igen en dag och det är då jag börjar skriva på Twitter sån, vet jag är så förbannad, jag har lyst att sluta liksom. Och så bara, ja, så det är liksom sån suttre, det är liksom suttring, men det föll jag må vara lov för att jag syns det är fint att du voicer det, för det är sån där, okej, jag kan sitta och följa på de samma känslorna, men jag är inte så flink att voice ting på Twitter eller voice ting på Instagram. Jag är väldigt sån, I'm gonna keep to myself, och så ska jag låta musiken snacka. Ja. Så liksom, jag syns det är fint att se andra människor som gör det på andra måter än mig. Ja. Som det kan vara min fuel till att liksom fortsätta med det jag driver med också. Mm. Så jag tänker liksom som för min del i förhållande till det du har lagt ut och sånt, så har jag följt en sån viss connection med dig då. Mm. Så jag tänkte sån, shit, vi har något att snacka samman om. Ja. För jag också följer på de akkurat samma tingene som dig. Och jag tror mig, jag också akkurat som dig har många kompisar som driver med musik och har gjort det här länge och liksom är kanske far more famous och far more successful än det jag kanske någon gång blir, men liksom som at the end of the day, følelsen er det samme. Mm. Litt om det vi snakket om i bilen i sted, men liksom sånn der, vi kan være vokst opp på forskjellige steder, ha forskjellige opplevelser, men følelsen av de opplevelsene er de samme. Ja, så det er viktig å liksom bare voice ting til hverandre, tror jeg. Og jeg tror det er viktig å holde en åpen dialog med kompiser og venner som kan forstå deg, da. Mm. Og i den grunnen så synes jeg det er nice at vi bare kan prate i dag om det her. Det jeg tenker på er liksom sånn der, du fortalte meg litt i sted om at du hadde ikke gått, du hadde gått noen måneder, var det? Uten å lage musikk? Ja, et og et halvt år var det. Et og et halvt år. Og jeg tenker sånn, da må du ha vært på en sånn skrivesperre eller inspirasjonssperre. Ja. Så hva tenkte du under den perioden her? Hva følte du liksom? Sånn, altså, hva var det som holdt deg unna musikk? Ja, det var sånn, jeg bodde i Oslo med en kompis og sånn, og jeg er først og fremst jævlig takknemlig for at jeg tør å være åpen med vennene mine om det da, og liksom det jeg opplever. Men jeg bare, jeg havnet litt i en sånn dal, der jeg bare sånn, når jeg satt meg ned med dataen og skulle produsere, så bare følte jeg at alt jeg lagde var ræv. Det kunne, og det handler litt om at jeg hadde oppnådd suksess, sant, med noen låter, og så følte jeg at jeg hadde et press på meg til å
gjøre det samme igjen, eller bedre. Selv om jeg kanskje ikke følte der da for å lage en ny fredag, som jeg aldri kommer til å føle, for jeg kommer aldri til å lage en ny fredag. Du lagde fredag for fredag. Nettopp. Du lager neste for neste. Sant. Og det er sånn, fredag er ikke heller mitt stolteste verk. Det var jo en låt jeg lagde for gøy heller. Men den bare som igjen er jævlig fet. Ja. Og jeg forstår at den skal se på. Men det er ikke bare det som er charterleisen. Det er jo ikke bare det jeg står for. Jeg gidder liksom ikke at folk skriker etter fredag og vil ha en ny fredag. Og en classic joke folk sier til meg, når skal du lage lørdag liksom? Ja. Sånn. Fuck dem. Ja, det er som sånn, nå har jeg lagd fredag. Og det er bare sånn, fredag er det er liksom. Og fredag er, kan være, hvis du har lyst på en fredag, så hør på meg på fredag. Men så datt jeg egentlig litt dumt da, men jeg datt liksom i den fella at jeg følte jeg måtte lage noe lignende, eller lage en ny hit sånn. Og så satte jeg meg ned med dataen, og så bare jeg lagde noen beats, og så bare sånn, nei, det her er ikke bra nok. Det er ikke bra nok. Og så gjorde jeg det noen ganger, og så til slutt så bare gadde jeg ikke sette meg ned med dataen lenger, for det var bare sånn, jeg vet at det skjer ikke til å... Nei, det kommer ikke nå. Ingen vei, jeg kommer ingen jævla vei. Og så begynte jeg liksom å, sånn, jeg fikk studio hos Oslo Records og sånn. Skulle prøve liksom ha faste dager og gå til studio. Ja, gjør det til litt sånn 95. Ja, prøve i hvert fall. Ja. Sånn. Og det gjorde jeg i sånn 3 dager, og så bare sånn, nei, det går ikke, liksom. Nei. Så jeg var bare støkk. Og så kom liksom den sesongen jeg begynte å spille gigs igjen, og så gikk det sånn 1,5 år, og da gidder jeg ikke å lage noe musikk. For nei, fordi da spiller du gigs, ja, da er du i den zonen, du er en entertainer da, du er da gidder ikke å lage musikk. Det er veldig mange artister som bare ikke spiller gigs, ta lange pauser fordi at de skal lage musikk, sant? For det er jævla forstyrrende, sant? Yeah. Basically det jeg gjorde for å gjøre det her, jeg spilte ikke gigs for jeg ville være kreativ. Ja, nettopp. Det er forstyrrende, sant? Når jeg gjør gigs, jeg gjør bare gigs. Nettopp, det er forstyrrende. Ja. Og det er veldig mange artister som gjør det. Og så får jeg inn i det, og så etter det, den perioden igjen, og så var det sånn, nei, jeg klarer faen ikke å lage musikk nå heller, liksom. Og så spilte jeg gigs i 1,5 år igjen, og så var det sånn, Nå kommer en ny festival som var, nå må jeg ha noe. Nå har jeg spilt 2 år med de samme sangene, samme showet. Ja, og det begynner å bli kjedelig. Ja, og det blir dritkjedelig. Ja, det blir sånn, åh, jeg er så lei å spille. Den sangen her har ikke gitt meg noen til. Det er sånn, jeg er så lei å spille disse sangene. Og så kom jeg liksom til et punkt der jeg bare sånn, nå må jeg lage mer musikk. Nå kommer en ny festival som var, så nå må jeg. Så da bestemte jeg meg, for jeg har det en gruppe som heter Run the Jewels. Run the Jewels? Ja. Ok, cool. Det er i hvert fall en historie om at de reiste opp en hytte i en måned, tok med seg alkohol, drugs og mat og alt sånt opp dit. Og så lagde de et album der oppe. Fett. Og så I kom like den ned. Kind of ja, det er sant. Og så var det albumet ble ganske suksessfullt da. Fett. Og så fikk jeg den ideen om at jeg også ville bare reise vekk da. Ja. Og så... var en kompis av min storebror som eide noen villa nede i Hellas som han legde ut. Du bare, bullseye! Ja, da, nice! Herlig. Så da tok vi rett og slett bare og kontaktet han og spurte om vi kunne få liksom en grei pris. Nice. Liksom ikke, gidder ikke betale 150,000 for å være i Hellas i 10 dager. Ja. Og så fikk vi en grei pris, og så reiste vi ned dit. Og så tok jeg med 3 produsenter, og meg, og Teddy, min bror, og han som er med på scenen, han er jo med på veldig mange låter også da. Pluss 5 venner, som ikke gjør en drit. Nei, de skulle bare feste, de skulle bare henge og feste. For ja, jeg ville ha liksom god stemning. Bare. Ja, en sense of liksom, typ, du kan lage musikk rundt det som skjer med dem. Jeg ville at de skulle feste og kose seg, og de skulle høre at de hadde det gøy. For da følte jeg liksom at jeg hadde god stemning, og hadde de rundt meg som jeg ville ha rundt meg, sånn at jeg ikke føler den der rastløsheten med at nei, nå driver deg. For det er jo en pyting, sant? Ja, men det er viktig, og liksom, jeg føler liksom, det er en viss balanse i alt. Og jeg tror at liksom det å ha homies, hvis du har de riktige homies der, når du lager musikk, så kan det bli gull. Har du feil homies der, så kan det bli trash. Ja, du må ha god energi rundt deg, sant? Og jeg tror det at liksom sånn, jeg også dro den reisetingen i fjor, så dro vi til LA, jeg og alle gutta her, og da var vi rundt 5-6 stykken. Og da bodde vi i en villa der også, akkurat som dere. Og bare satt opp studio i stua. Jeg sov i stua, så jeg våkna til en mikrofon i trynet hver kveld, hver dag, liksom. Og var sånn, ok,
let's go. Og så er det sånn, du tar en øl til frokost, du chilleren, skjønner du. Det er liksom, det er en liten party rundt deg hele tida. Du ringer andre venner som er i LA eller Hellas, og bare, yo, come through, heng litt med oss en to timer, og spiser vi, og så går vi tilbake til studio, og bare fortsetter. Og det er den der, altså. Det er, ja, men det er den som er normalt. Ja, fikk du smake på den der lille fjolen igjen. Ja, det er det. Og det som var tingen, når jeg kom ned til den, til Hellas, så var jeg sånn, hadde jeg jævla press på meg, sånn, nå må jeg lage noe, sånn. Og så kjem vi ned dit, og så begynner vi bare å lage musikk. Og vennene mine har sagt at jeg var jævlig imponert, for at alle rundt meg visste jo at jeg hadde ikke vært inspirert eller motivert til å lage musikk. Og de visste hva det gikk. Jeg snakker jo om det sånn, sånn at jeg er helt lost, sant? Ja. Du føler så, du kanskje har stagnert litt. Stagnerte, bare sånn, jeg var ikke flink nok, bla bla bla. Og så lagde jeg, det jeg synes i hvert fall, på de 10 dagene så lagde vi 18 sanger og kuttet ned til 9 sanger, sant? Og fra å gå fra å lage 0 sanger til, på 1,5 år til å lage 18 sanger på 10 dager, det er insane, sant? Og det er sånn, hvem som helst du snakker med i musikkbransjen der ute som driver med musikk, hvis du sier det til dem, den går og blir like, yo, hva skjer, young dog, young future. Jeg følte meg så Gucci Mane, sant? Laget 100 sanger på en helt dag. Helt insane. Men det var sånn, det var så deilig å bare kjenne at, faen, jeg klarer faktisk å lage musikk, og de tankene du har om deg selv, og sånn, du er ikke en udugelig artist, sant? Og så, fikk jeg gjort det, og jeg og folk der rundt oss var meg og var sånn imponert over at jeg klarte å i det hele tatt å jobbe så mye. Jeg jobbet hele tiden. Ja, nå klokka ble 12 kanskje, og jeg begynte å bli driting, så jeg sånn, nå klarer jeg ikke å jobbe mer. Så. Men du går litt sånn på den der ekstraen når du er der, at du er litt sånn, yo, jeg er her nå, og jeg koser meg. Nettopp. Og nå er jeg litt ekstra glad, så you know, I might put in a verse. Nettopp. Det er, sånn, den der, ja, det er mange mennesker som liksom tror at liksom sånn der, for å lage en sad song, så må du være sad, eller du må være jævlig glad for å lage en glad sang. Det trenger ikke å være nødvendigvis det som er. Du kan være dritglad når du lager den tristeste sangen du har lagd ever. Nettopp. Fordi jeg er typ lykkelig når jeg lager en sang jeg digger, skjønner, og det er sikkert du også. Så mest sannsynlig var jeg glad når jeg lagde den låta som du gråter til, hvis du skjønner. Det handler bare om første akkorden du hører, og hva du føler, bare sånn, ja, det her er det jeg føler. Og så begynner du å skrive, sånn, så kommer du bare inn i en bølge. Men det var bare sånn, og det her er sånn, fra jeg var kid også, så jeg vet jo hvordan det henger litt sammen også. Det at jeg har alltid hørt sånn, jeg har en deadline, og jeg må gjøre det. Jeg øver til prøver dagen før. Jeg gjorde leksene dagen før. Jeg gjorde alt bare sånn i siste liten hele tiden. Ja, så er det sånn. Så det er sant, så det er sånn. Nå har jeg 10 dager heller, altså. Jeg må lage musikk. Da bare sier hjernen min til meg at, ok, nå må jeg lage musikk. Og så innstiller jeg meg på det, og så gjør jeg det. Gjorde det. Og så lagde vi det, lagde musikk igjen. Og så kom jeg hjem, mikser vi det, lagde alt rundt. Og det er sånn, det digger vi her. Det trenger jeg ikke deadlines på, for det er jo ikke musikk. Nei. Så å lage cover og lage musikkvideoer, det kommer, og sånt, det kommer lett for deg. Det kommer ikke lettere, for da kan jeg bare, da har det gøy igjen, sant? For det er ikke så seriøst. Det er sånn, folk svært få bryr seg om hvordan coveret ditt ser ut, men jeg har lyst til å bruke tid og energi og penger. Men jeg også er litt sånn, jeg putter hjertet mitt i coveret, nettopp, liksom. Sant? Jeg putter hjertet mitt, for jeg vil at det skal representere musikken mest mulig riktig, da. Sånn, om det er riktig farge, du vet hva jeg mener? Ja. Sånn shit like that. Så, du har jo ideene dine, og, sant? 100. Så det er sånn, akkurat sånn, akkurat det der var jævlig ekstremt. Og egentlig, på forrige EP min, var det litt sånn, da låste jeg meg på en måte inn i et studio i Bergen og bare gjorde det. Men da kom det litt enklere, da. For jeg prøvde det også nå, men det gikk ikke. Ja. Men det handler litt om hvor du er i livet, tror jeg, også, sånn der, hvordan du kan få fram inspirasjonen din. Tror jeg handler veldig om hvor du er akkurat nå i karrieren din og sånn. Sånn, nå neste moven din er sikkert annerledes enn begge de her. Kanskje en blanding av de to. Selvfølgelig. Sånn, vi begge har vært i det der studio Oslo, studio Bergen, gjøre den tingen der, grind ut, spise drittmat, gå i studio med produsenter, forskjellige produsenter, og den der, og bare grind, og bare være på noe ghetto shit, liksom, du vet, jeg mener, den perioden der, og så går du tilbake igjen, og så plutselig neste år, så er du og reiser til Hellas, og bare gjør tingene dine der, og møter masse spennende folk, koser deg og sånn shit, og så er du back her igjen, og så tenker du, ok, shit, hva er next move? Ja, det så det er alltid sånn der back and forth, sant? Du må stimulere hjernen din, tror jeg, for å komme til inspirasjon, og ja, jeg bare tenker, shit, det er alltid sånn, jeg tror aldri man kommer til et punkt i livet hvor man ikke møter på en skrivesperre på et punkt. Nei, det er faen skjeil. Jeg tror vi alltid som creatives kommer til å havne på en sånn ting, da.
Men som du vet, bro, så har jeg fått litt sånne historier fra folk ja. Som har sendt inn sine tanker og sine følelser og historier på om det tema vi snakker om nå. Mm. Nå har jeg fått en fra en som heter Ben. Egentlig Benjamin. Jeg møtte han. Jeg var heldig å møte han i studio. For han jobber med Aksel. Mm. Aksel Karlsson. Ja. Som produserer med i Nora. Og de har studio rett ved siden av hverandre, overgangen for hverandre. Så jeg var heldig å møte han en uke før vi møttes her nå. Mm. Så han hadde sendt meg den her. Jeg hadde aldri møtt han før. Så han sendte meg, jeg ble sånn sjokk. Men han bare, jeg kan lese hva han skrev da. Yeah. Han sier, kjenner meg godt igjen i siste posten din, Emilio. Er ikke vanlig 9-4 jobb det her? Det er så mye mer enn det. Finner meg selv i samme situasjon stadig vekk. Tom for idé og full av frustrasjon. Spesielt disse dager når alt går så fort og alt pushes. Jeg er en låtskriver og musikkprodusent fra Asker. Ikke så langt unna din vennekrets, faktisk. Jeg har vært, jeg har vært heldig å bli kollega med, og kjent med Aksel, eller Ax, det siste året. Sitter i samme studiokompleks den siste tiden. Hørt litt om deg og resten av Nora gjennom han. Var litt uheldig her i mai selv og ble innlagt og fikk diagnose MS. Som i seg selv ikke er en veldig digg sykdom, men med god behandling forhåpentligvis ikke vil forverres. Lett sliten blir jeg da, og det hjelper ikke når jobben egentlig ikke er definert. Det kan ikke sammenlignes med å bygge et hus eller montere et bad, fordi det er ingen manuell på hvordan du skal lage kunst. Så, hva gjør vi når vi er tomme? Vi må søke etter inspirasjon gjennom nye følelser. Personlig ser jeg på film fra gamle dager eller hører på helt ny musikk. Kanskje prøve å male litt, eller prøve noe mer konkret for å, få, for å så komme tilbake til det kreative. Uansett, gleder jeg meg til å høre ny stuff og lalala, liksom. Mm. Hilsen Ben. Så jeg synes det var en veldig sånn... Det er jævlig beskrivende. Rørende, ja, det er veldig beskrivende. Rørende melding å få, da. Fordi liksom sånn... Alt jeg vet om MS er liksom at det er fucked up shit. Ja, det er fucked up shit. Og liksom... Jeg var heldig og møtte han for et par uker siden og liksom satt i studio og fikk han til å legge et par ideer på en låt jeg Aksel jobber med. Og bare å se karen selv, og han hadde masse ville beats og liksom sånn shit. Og bare tenk på det at liksom sånn der, den fellesen vi alle sitter med, er ganske liksom sånn, vi kommer fra forskjellige utgangspunkter. Vi har, noen er syke, andre har sosiale problemer, you know what I'm saying? But we all make through og klarer å komme og create at the end of the day. Jeg tror det er viktig å bare liksom prøve å se på alt annet som distraksjoner og bare prøve å push through og få din visjon virkelig fram. Mm. Sånn ting Ån, en kompis av meg, lærte meg, var å skrive lister. Mm. Bare sånn back in the day. Så jeg husker når jeg og Arif startet med liksom den rap-shitten her og sånn, så var det sånn, vi skrev lister på ting vi ville oppnå i løpet av så lang tid da. Mm. Og så bare checka vi de når vi fikk gjort det. Og da hadde du litt en sånn timeplan å følge med, ja. Så jeg mener. Og så har jeg følt... Du føler suksess når du får den, når du kan krysse den av på noe. Det er det, ikke sant? Og så har du den der med at liksom, sånn, du planlegger faktisk tiden i livet ditt til å gjøre ting. Mm. Og selvfølgelig, det er ikke alt som kan planlegges, men jeg tror også at du kan redde litt situasjoner med å planlegge. Som at du planla en tur, så du selv at du innstiller hodet ditt på å kunne dra ned til Hellas og bare lage musikk. Nå er jeg fokusert, nå skal jeg lage musikk. Så typ det første jeg og Yunus gjorde da vi begynte å jobbe sammen, var bare å lage en 5-årsplan på hvordan vi så for oss. Mm. Det spiller seg ut av en hel karriere liksom, på 5 år. Og da blir det litt sånn der, ok, shit, jeg vet litt hva jeg skal gjøre hvert halvår. Skjønner du hva jeg mener? Og da kan du liksom planlegge rundt det igjen, og legge litt ekstra vekt på hvordan du føler deg der og da. Mm. Men du har en så å si en mal å gå etter da. Ja. Jeg tror det er en jævlig viktig ting for oss creative people som flyter litt. Mm. For den holder oss litt i sjakk, men samtidig så er det sånn, så er det litt sånn, så er det sånn, ok, jeg føler faktisk fremgang da. Mm. Når jeg ser tilbake på alt jeg kan sjekke av. For noen ganger så går det så fort frem at du har gjort kanskje et år på et halvår. Mm. Og så blir det sånn, ok, men da kan vi ha det gøy da. Da kan du liksom, ok, da kan vi være kreativ igjen, liksom, Gary. Da kan du like litt. Så, I mean, shit, det er lettest, ass, men jeg føler deg på 100% alt du har sagt i kveld, ass. Mm. Godt sak. Og jeg tror det er flere der ute som føler det vi føler også. Ja. Garantert. Og det er sånn, akkurat det når du snakker om planlegging, og det er sånn, det er sånn ekstremt
jeg er så ekstremt dårlig på planlegging. Ja, jo, det er ikke tenkt på. Ja, jeg er skikkelig så, dårlig, men jeg got people, you know what I'm saying? Det er sånn, sånn. Jeg er heldigvis, nå har jeg litt folk rundt meg da, men i og med at hvis de begynner å planlegge for meg, så er jeg sånn, fuck you, ikke planlegge for meg, hva faen, jeg bestemmer. Sånn så, du sitter jo og krangler med deg selv. Det er liten struggle der. Ja, du sitter jo og krangler med deg selv. Jeg vil ikke si at det går silky smooth, sant? Men jeg tror det er en hjelp. Ja, det er, ja, selvfølgelig er det. Og det er sånn, jeg har en dame også, som er hun planlegger faen med middag. På mandag neste vek, sånn. Hun er sånn, ja, okay. Hun planlegger alt, sant? Ja, man må se verdien i det også. Nettopp, sant? Og så sitter hun og prøver å hjelpe meg med å, for et problem for meg er at jeg har ikke hatt jobb i 2 år. Nei. Jeg har ikke hatt hatt ingenting til å stå opp for utenom min egen musikk og sånn i 2 år. Og da har jeg bare mistet all rutine, sant? Ja, ja. Har ingen rutine, jeg våkner opp når jeg vil, legger meg når jeg vil, gjør akkurat hva jeg vil, når jeg vil. Det kan være 8 på morgenen når du legger deg, ja. Og du står opp 4 på ettermiddagen, ja, og da bare... I'm here. Det er sånn, nettopp. Og det er sånn, du føler deg som en idiot når du står klokka 4 liksom. Men det skjer det jo, ikke sant? Og så heldigvis så jeg har funnet ut at jeg må få mer rutine på livet mitt. Jeg må begynne å planlegge ting litt. Men det er jo jævla kjedelig å planlegge. For jeg føler også at det her er en sånn ting jeg føler. Hver gang jeg planlegger noe, jeg planlegger, jeg skal, vi, sånn som vi planlegger dette her i dag. Vi har planlagt dette i dag. Så skjer det har ikke skjedd noe da. Men det er så jævla typisk. Jeg planlegger noe med deg. Så plutselig så ringer en venn og sier sånn, du, jeg har en gratis billett til Playboy Cardi på sentrumscenen i kveld. Du kan bli med. Men sånn, nei, jeg kan ikke, for jeg har planlagt noe. Derfor hater jeg å planlegge ting. Ja, jeg skjønner. For hvis det er noe som kommer opp, ja, som jeg har mer lyst til, alltid, så kan du ikke. Det skjer alltid når du har planlagt noe. Og det skjer alltid når du har planlagt. Hvis du ikke planlegger en dritt, så skjer det ingenting. Det er så jævlig irriterende. Så jeg er litt redd for å planlegge, faktisk. Ja, fordi alltid når du planlegger, så kommer det 10 andre requests på den samme tiden, samme døgnet. Det er så jævlig. Ja, nei, men det er faen meg, det er jævla, egentlig jævla skade at det er sånn at... At han ikke kan bare... For du møter jo noen folk som bare har den der holdningen om at de bare våkner opp hver dag klokka 8, jobber til klokka 5, 4, whatever. Ja, og så har bare, de allerede planlagt helgen sin, og de er sånn, ok, i helgen skal jeg gjøre det, og det er da fun times skjer, og så har du mandag, tirsdag, onsdag, fredag. Skjer alt det regular ass shitten. Og det er ikke sånn det er for oss. Vi er sånn, ok, det er tirsdag, shit, jeg endte opp der. Ok, kom hjem klokka 6, boom, show neste dag. Reiste til Sverige, boom, våkna i Island, boom, plutselig var jeg i LA. Og så er jeg back i Oslo på angst. Det handler faktisk litt om at jeg tror at hvis du er kreativ, sånn, selvfølgelig alle er jo kreative, men hvis du lever av å være kreativ, så føler jeg at hjernen din bare flyter bare mer sånn, at det er liksom 100%. Det er bare, ja, jeg vet ikke. Det var sånn, jeg jobbet jo på Høyer før, ikke sant? Høyer på Egertorget med et par homies og liksom drev den ene avdelingen der. Og jeg vil si, livet mitt var veldig mye mer strukturert når jeg jobbet der, enn jeg trodde. Det har jeg tenkt på ettertid. Jeg bare sånn, shit, jeg hadde en helt annen liksom verden da jeg jobbet der enn nå. For nå er det bare sånn, jeg sverger hele hjernen min, han bare flyter ut over hele livet mitt. Ja. Jeg bare sverger, jeg hopper fra del av deltiden hele tiden, og bare er på en vibe, liksom. Nettopp. Så det er sånn, you gotta have some kind of... Nettopp, sånn. Et eller annet nett rundt deg som, you know, holder oss. Og det er sånn, jeg har tenkt også at i det siste så har jeg tenkt sånn her, jeg vet jo, altså, det her, å drive med det her, det er drømmen, sant? 100%. Og det er sånn, for det første så er jeg jævlig takknemlig for det innerst inne, men jeg klarer ikke å føle så mye på det. Og så tenker du også at du får en slags dårlig samvittighet for folk som, du ser bare rundt deg hvor mange som faktisk prøver jævlig, og i hvert fall jeg som er Kjartan Lauritsen, sant, som er bare en kødd og liksom bare har det gøy og ler og sant, som får det så jævlig til, og så ser jeg rundt meg at det er så mange som prøver så jævlig hardt og kommer ingen vei, sant, og så sitter jeg her og er misfornøyd med min situasjon, sant, og så får jeg sånn her, fy faen, for en idiot jeg er, liksom, sant, og så sitter du i den båten, og så begynner jeg å tenke sånn her, vet du hva, nå må jeg ha en skikkelig jobb. Jeg må ha min jobb, jeg må ha struktur. Og så, men så vet jeg at når jeg sitter med den jobben 9-4, så vet jeg at det kommer til akkurat samme følelsen igjen. For du er aldri fornøyd med det du har, sant? Du vil bare ha gull og grønne skoger hele tiden. Og det er bare et faktum, man må lære seg at det er ikke fakta. Men det er ikke sånn livet fungerer. Så, you go happy moments. Men det er så sjukt det der med at du
alltid vill ha det du kör. Mm. Uansett. Om du får mig Bill Gates han sitter och tänker såhär, fan jag skulle önska jag inte vara rik. Ja, garanterat, sant? Han vill säkert ha ett superenkelt liv. Han vill säkert bara vara, sant? Ja. Och det är väl sån, uansett vad du driver med så är det sån. Och det är egentligen en jävla viktig ting också för folk att veta om att artista och favoritskuespelaren din eller vem som helst sånt, som du sitter och rugar på och torturerar på Instagram DMs. Ja. Det är sånt. Det mest sannolikt så är det bara inte så jävla förnöjda där heller. Jag tror inte det är så... De har en vanlig måndag. De nettopp, liksom, sant? De är fylla sjuk så ett helvete av fyllangst för att de snackar med Filip Emilio på festen på lördag. Sant? Ja, och så ska de plötsligt gå på ett intervju klockan 3 sant? Och så ska de ha show klockan 6. Sant. Och då bara... Fuck my life. Ja, det är ju det. Nej, men det är vanskligt. Och det är en vansklig situation. Och jag tror bara sån att hantera det och bli känt för mig har i alla fall varit helt psykiskt. För jag har haft ingen att gå till och snacka med dem. För jag känner ingen kändisar liksom. Nu gör jag det, men jag gjorde inte. Ja, liksom, man blir känt med folk as you go. Sant. Och det är inte sån i start nu. No. Du kommer till att bara, yeah. Du må bli känt med dem som människor. Och. Nettopp, sant. Det är sant. Du känt med folk. Och du har heller inte lyst att vara på byn och möta. Jag har inte lyst att vara på byn och möta dig. Så sånn, ja man, Filip Milo, jävla mat och hälsa på dig. Så sånn. Du, men du, fan det är jävla py att vara artist. Ja, du gillar inte, du gillar inte. Du gillar inte vara en fin. Men jag har sån, yo bro, you need to get out of my face. Och så fördi du tar, och jag har gjort det, liksom, hvis jag har varit full nog så, sån som med Sesta speciellt, jag har haft liksom såna kvällar, jag har varit dritings, och utdjupa mig så fan bara berätta ut om liksom vad jag följer till andra. Och så vaknar du dagen efter och bara sån, fy fan. Det må ha varit ett helvetes mas att höra på han det. Han sitter bara och nickar i ja, det liksom. Nej, inte Per. Vi är ju basically vänner från förra också. Ja. Men det är såklart när du är driting. Så sånt, men du, syns inte du är jävla irriterande när folk kommer bort till dig och tar bilder med dig? Nej, syns inte det är så galet? Men så, jag syns det är jävla irriterande. Liksom. Inte att jag gör det, men du känner alltså. Alltså, bilder är inte det värsta. Det jag är väldigt glad för att autografa är så lite roligt. Fy fan, tänk vad irriterande då. Bara sån här, du måste stå i familj och skriva familj lappar till folk. Det är bro, för mig det värsta är folk som ska rappa till dig. Åh! Eller, det är så eller ge dig career advice. Åh, ja, det är så jävligt. På vad du ska göra next. Det är så jävligt. För det är liksom, det är lättest, men liksom, you know. Det är så förbannat jävligt. Det är så jävligt. Och, men också bara och folk, det värsta syns jag är folk som tror de känner, eller som inte tror, de vet de känner mig. Mm. Och jag vet inte vem det är en gång. Mm. Och så bara sån, de är vännerna mina en gång. Ja, så, fordi de hilskar för... Chattan, Chris Gorman, bro! Ja. Si tre ord du har brukt på kudd ett sted, och bara sån, you know. Oh, ja, sånn, så bara jag kan det, alla vitsarna mina för att jag har sett på ting, och så bara sån, oh, jag är dritings med vännerna mina, kanske bara få vara med vännerna mina, var så snill, please. Men igen så må man tacknämlig för det, fordi du har gjort en impact, you know what I'm saying. Det är därför det är så förbannat krångligt också, för du må vara tacknämlig för det också. Du kanske, min största frykt är att vara överlägen, och bli sett på som överlägen. Så jag är bara sån, ja, jag är smidig. Du är hygglig mot alla, du vill svara alla. Själv om jag fan mig är en deprimerad liten dritt den där, sant? Och så bara har jag lyst att ta en öl med någon vän och så ut och så såhär, yo kärtan och sånt. Så bara ser, och bror min när jag snackar med missioner, han ser, de kör på med mig, han bara sån, det kör mig en maske på. Det kör mig en maske på, sånt. Ja. Hygglig, så det är ju helt jävla att ja, du krise, må gärna, liksom. För hvis du kör så är du en overlegen kuk, och så säger att du är en overlegen kuk, och så sprider ord sig om att du är en overlegen kuk, och så är så du gå och jobba med det ett halvt år. Ja, det är sant. Och det, och allt detta här går ju ut över musiken också. Ja, 100%. Du blir ju stress. Ja, jag ser folk brukar de negativa som positiva nu, väldigt mycket folk är sån, de brukar negativa som fuel. Mm. För bara, hvis du klarar det så är du så jävla heldig. Det är som en clickbait av musik som går igenom. Jag klarar inte det. Nej, jag är förföljelsen. Jag är sån... Alltså, då skriver jag sån... Hvis någon säger något om mig så är jag sån... I might have to fight you, dog. You know what I'm saying? Jag är liksom sån... You know? Jag kan kille som... Let shit slide, you know what I'm saying? Och så är det bara sån... Oj, du må faktiskt göra det. Du är i den position nu att du må let shit slide, bro. Ja, du må det. Ja, och du må... Helt jävligt. Alltså, du trenger inte vara hygglig mot alla, men det är lurt om du är det. Det är ju det. Och det, jag syns det är fint att vara hygglig mot alla. Jag är helt ärlig, jag liker att vara hygglig mot människor och att människor är hygglig mot mig. Mm. Men
du ender jo i en veldig sånn dark greie hvor at du gir for mye av deg selv, og kanskje ender opp med å være litt tom. Nettopp. Må du si? Og du føler at du må være sånn og sånn selv om du ikke føler for det. Det er det. Og så blir du portrayed som en annen kar enn det du ville i utgangspunktet. Sånn, du er den happy duden, men du ville ha den mystiske. Nei, du ville være den morsomme. Men nei, du blir han ikke morsomme. Du blir han. Ja, du blir bare en person. Ja, du blir bare en fyr. Du har ikke noe kontroll over brandet ditt, ingenting lenger. Men jeg har, og det her er også en ting jeg har diskutert, for jeg er veldig glad i å snakke om det, for jeg tenkte at bare det jeg har opplevd nå har lært meg så jævlig mye om å være menneske, i hvert fall for meg da. Bare sånn, følelser og håndtere ting og sånne ting. Men en ting som er sånn, det plager meg, fordi at selv om jeg ikke føler for å gjøre sånne små ting, jeg får DM'er med sånn, yo, bror min er 17 år, han har bursdag, og han elsker deg, kan du sende en video til han? Og jeg hater å lage videoer. Ja, også. Det er så jævlig sånn. Yo, nå er jeg iPhone i fjeset mitt. Yo, man, kjærten her. What's up? What's up, bro? Gratulerer med dagen, Ask. Hvordan går det? Jeg klarer ikke det. Da cringer jeg på meg selv. Så jeg bruker sånn 10 forsøk. Jeg har gjort noen ganger. Da bruker jeg sånn 25 forsøk. 2500 forsøk. Og da må jeg bare sånn, det er bare sånn, da kan jeg ikke gjøre det. Og jeg gidder jo heller ikke å skrive sånn, sorry, jeg gidder ikke gjøre det. Fordi at det faktum her, det er et faktum. Det er et faktum at jeg kan gjøre svært små ting for å gjøre folk svært glad. Og det kjenner du selv. Hvis du har en helt da, hvem er helten din innen musikk? Jeg vet ikke, jeg bytter helt i oss, bro. Ok, men så egner du deg, altså, faen da. Bro, til Aftelsenland. Ja. Han sender deg en, du spør han, yo, man, jeg skal spille gig, gidder å lage en promovideo. Og så svarer han og faktisk gjør det. Ja. Sant? Hvor forbannet glad du blir da, liksom, sant? Ja, ikke sant? Og det er bare sånn, det er en ekstrem glede også. Når kjendiser gjør sånne ting for deg, du føler deg spesiell og kul og grei. Du føler ikke deg selv som en kjendis igjen. Nei, fy faen. Det er mitt største problem. Det er akkurat det. Jeg hater at folk ser på meg som en kjendis. Ja, det er det. Og når folk sier det til deg som venner av deg, eller folk som kjenner venner av deg, sier kjendisen. Deg, ja, men du er jo kjendis da. Eller de åpner en set. Åpner med at du kommer inn og sier, ja, men der er jo kjendisen jo. Hva, jeg hater det. Når du blir behandlet som en annen ting, fordi at du er i rampelys liksom. Jeg klarer, og da går det igjen med at folk behandler deg annerledes. Ja, du havna der randomly. Husk på det. Det er sånn, nettopp helt random. I just did some shit. And I ended up here. And this is all I know. Og nå tjener jeg penger på å være der. Ja, ok, men det er alt jeg kan. Vil du at jeg skal jobbe på Kiwi? Yeah. Nah, bitch, get the fuck out of my face. Ja, så liksom, hey, you better swallow this. Men det er en helt jævlig rar situasjon, for du merker det er bare sånn, det er ikke bare randoms, det er liksom folk du kjenner, ikke sant? Begynner bare litt sånn, de begynner å se på deg. De tror jo det er morsomt, sånn, nei, er ikke det kjendisen som kommer her, sånn? Og sånn, jo, haha. Sånn. Så, sånn, så må du ta det med i neste video for å ikke kanskje, jeg har nettopp sant. Jeg har bare så lyst til å bare kunne gå på fest og at en eller annen fyr kommer bort til meg. Og det skjer jo svært sjeldent, men det skjer at du kommer på en fest og så snakker med noen med deg om deg, men du føler ikke at du føler ikke den følelsen av at du er en idiot for det. Og du får spørre deg om spørsmål. Du får snakke om deg. De snakker om deg som det er sånn, det, som jobben din det, sånn, i stedet for sånn, hvis du møter en lege, så spør du han om et par ting om hvordan det er å være lege. Akkurat som han spurte deg hvordan det er å være rapper. Men liksom, det er ikke deg bare. Nettopp, du kan ikke, ja, er det legen? Har du kurert noen kreft i det siste? AIDS fortsatt dødelig, eller? Saving the world. Sånn, du går jo ikke bort sånn. Og det er bare sånn, når folk kommer bort, det er sånn, åh, det er kjendisen, spilte de for blablabla, sånn. Please, spar meg. La meg bare. Og det er derfor jeg sier i nye låtene mine, jeg synger jo litt om djupere ting i de nye låtene mine da. For jeg har lyst til det, og bare lyst til å prøve å i hvert fall nå ut til noen bare sånn, høyre på det her liksom. Og da synger jeg jævlig mye om at eller en bar jeg har brukt som jeg synes er jævlig viktig, det er at de kjenner meg som eller jeg er Kjartan. Nei, jeg er Per, men de kjenner meg som Kjartan liksom, sant? Og det er bare sånn, ingen bryr seg om hva Per sier, eller hva Per føler, eller, folk vet jo hva du heter, Per. Nei, nettopp, folk vet ikke at jeg heter det engang, sant? Det er jo min egen feil, selvfølgelig. Men det er bare, det er en veldig beskrivende ting egentlig, fordi at
det som er under og Kjartan, det som var før Kjartan. Jeg er jo Per, det har alltid vært det. Mm. Og hva jeg føler, hva jeg tenker og sånn. Folk gir jo faen i det egentlig, mm. så lenge det er for Kjartan. Sant? Så jeg så veldig mye om at folk ikke hører på Per, det bryr seg bare om Kjartan. Og det er sånn, det er en jævla beskrivende ting egentlig. Jeg trekker noen paralleller her akkurat nå, bare sånn som jeg kom på. Husker du Rich Chigga? Rich Chigga, selvfølgelig. Yeah. Rich Brian nå. Ja, jeg trekker noen paralleller her, skjønner du, sånn. For jeg føler han snakket litt om det der. Mm. Og det, når han kom ut så var det veldig hardt, veldig sånn gimmickbasert. Mm. Den der sånn, hot stick, eller hva? Ja, that stick. Ja, that stick. Ja, så var det veldig sånn, det var veldig fokus på å være G, liksom. Mm. Men så er jo ikke det Rich Brian, hvis du skjønner det. Og musikken hans nå er jo Turned. Ja, helt turned. Annerledes. Jeg følger jo liksom. 88 Rising for alt det har vært, fordi jeg er halvt Asian og moren min er Asian, liksom. Mm. Så, I gots to, you know what I'm saying? Jeg må støtte mine brothers der ute. Selvfølgelig. Og, men liksom, still, det er sånn, jeg føler dere har noe til felles akkurat der. Mm. Ja, for han nå var jo lattis, fyr. Ja. Han fikk jo suksess fordi han hadde en fanny pack. Ja, og en han rosa ser t-skjorte. Ut som en liten søt ass Asian nerd. Asian boy, som liksom. Som bare gamer PC-spill. Og ha dritmørk stemme. Ja, og bare gette folk på helgene, liksom. Mm. Det, men, det er sånn, og det var appealen hans, men jeg synes det er fint at han kunne snu det til noe positivt. Ved at han faktisk kan fortelle sin ekte historie. Nettopp. Nå, til et jævlig stort publikum. Det og det er liksom, det er priceless. Nettopp. Si. Og det er akkurat det samme greiene jeg, okay? Jeg kom inn der som en komiker, basically, sant? Og kødda og tulla og gjorde det sånn. Men så innser du, liksom sånn, når det er jobben din, at du gidder ikke å kødde for resten av livet, sant? Du har jo lyst til å vise litt hvem du er, og liksom... Ja, på et punkt så vil du at nettopp. Folk skal se på deg forskjellige måter. Sant? Og jeg har lyst til å lage kunst som jeg 100% står inne for, også, sant? Jeg har lyst til å lage musikk som jeg 100% står inne for, ikke bare... Synge om fitte og kuk og sånt resten av livet, sant? Ja, det er ingen av oss vil det. Nei, sant, du har lyst til å vise. Du har i hvert fall lyst til å vise litt personlig side og drive med litt personlig kunst, sant? Jeg tror det er viktig å være åpen for flere sider av mennesker man liker. Mm-hmm. Si, å være litt tredimensionell er viktig, fordi ingen er sånn eller sånn. Nei. De er bare sånn foran de vil være sånn. Og så er det så videre, ikke sant? Det er sånn, en person du synes er drittsekk har venner. Ja. Og de digger han. Så bare tenk på det, ikke sant? Ja. Og sånn er det med artister også. Sånn er det med movie stars, sånn er det med alt vi gjør her ute. Det er tre dimensjoner til alt, liksom. Mm. Så I mean shit. Men yo bro, tusen takk for en jævlig god samtale. Veldig hyggelig. Og tusen takk for at du kom. Jeg hadde gjort det igjen. Jeg også, bro. Vi skal gjøre det igjen nå. Vi gjør det. Lykke til med album. Tusen takk, bro.